Takk for invitasjonen til å holde innlegg på denne konferansen. Jeg ga ut I fjor sammen med Per-Bjørn Foros, psykolog og ikke minst pedagog, en bok med titlen «Angsten for oppdragelse». Et samfunnsetisk perspektiv på dannelse. Ingen kiosk velter. Men allikevel kanskje relevant å nevne som bakgrunn for en del av det jeg skal snakke om her. Jeg kommer ikke til å si noe om oppdragelse. Det jo ikke barn her, må vite. Så vi holder dette med foreldre, barn og lærer, elev utenfor for I dag. Dannelse. Det var lenge strid mellom de to forfatterne om det skulle være dannelse eller danning. Jeg vokst opp I Bærum med at det heter og praktiseres som dannelse. Men jeg ble ikke høyremann av den grunn. Men jeg altså språklig konservativ på dette punktet. Det som oppgaven her, og som litt annerledes enn det vi har gjort I boken, det å se relevansen, aktualiteten av dannelse I sammenheng med dagens arbeidsliv. Og jeg hadde lyst til å begynne med å lese opp litt fra noe så ferskt som dagens Klassekampen. Det side 2 spalten ved Olav Elgvin I dag. Og jeg skal bringe 2 sitater fra Olav Elgvins artikkel I dagens Klassekampen. Først, sitat. Hvordan våre preferanser og tanker blir preget av omgivelsene og institusjonene vi omgitt av, og hvilken posisjon vi har I samfunnet. Dette nevner han som en sentral innsikt I mye samfunnsforskning. Og jeg tenker at det relevant for et begrep om dannelse, for det veldig fort at man tenker det jo enkeltindividet som skal dannes, og som vi krever dannelse av, som så å si både subjektet og objektet for dannelsesbestrebelsen. Men for meg så vil det viktigste å snakke om her være institusjonsnivået, organisasjonene, forstått som arenaene hvor den enkelte kan oppmuntres, kan få anledning til det jeg skal definere som dannelse eller tegn på dannelse, eller tvert imot at det vi vil assosiere med dannelse, positivt forstått, kan bli undergravet, kan bli frustrert, kan bli sågar umuliggjort på disse sosiale arenaene, for eksempel innenfor dagens arbeidsliv. Og da nytter det ikke å klandre eller fordømme individet for om dette feiler. Da det et samfunnsanliggende både å forstå og rette opp hvis dette mislykkes med at arenaene gir individet anledning til dannelse. Og det der jeg har lyst til å bringe det andre sitatet fra Elgvins artikkel. Den jo da skrevet etter at vi vet vi får en blå-blå regjering. Og Elgvin kommenterer da om dette kommer til å gjøre oss nordmenn til et permanent
blåere folk. Då ska vi se vad han lägger I dette. Citat. Det kan ske dersom samfunnet blir endret slik at private og individualistiske løsninger fremstår som mer interessante og rasjonelle enn kollektive løsninger. Dersom helsevesenet fortsetter å stykkes opp med et rikt privat tilbud som blir stadig bedre og mer effektivt enn det offentlige, så vil skattelette og mer penger I lomma virke mer forlokkende enn skatteøkninger og et styrket offentlig helsevesen. Tilsvarende for et eventuelt frislipp av private skoler. Sitat slutt. La meg da gå fra regjeringsskiftet her til lands til et case som dere alle vil ha hørt om, nemlig det amerikanske energiselskapet Enron. Det jo kjent av den grunn at det gikk over ende. Og jeg har lyst til å starte I den negative enden som Enron et eksempel på. Det jo da et amerikansk, privatkapitalistisk selskap. Og grunnen til at det kan være interessant å og se på hva som skjedde der, det at en del av det som kom frem, og som vi da ville si gikk galt, ikke uten videre kan karakteriseres som avvik, eller som noe unntaksmessig, som for eksempel bare kan knyttes til personlig grådighet hos de to ledende direktørene, som begge da også ble dømt og sitter bak lås og slå på lange dommer for korrupsjon, for å ha manipulert med regnskaper, og så videre. Relevansen av Enron at vi snakker om et selskap som man kan si gjorde det å kutte svinger, det å opptre uetterrettelig for de fleste medarbeidernes vedkommende da, hele tiden for å sikre selskapets posisjon I markedet, dets konkurransefortrinn, for å sørge for at det ble det ønskede overskuddet til utbetaling for eiere og aksjonærer, så kan vi si at det som vi isolert og moralsk betraktet ville si høyst uetisk, høyst klanderverdig oppførsel på individnivå hos den enkelte medarbeider, innenfor denne systemiske sammenhengen som det å være ansatt I Enron tilsier, heller en avkrevd oppførsel. En forventet og avkrevd oppførsel, slik at vi litt stilisert kan snakke om hva som skjer når grådighet omformes til dyd, og når grådighet blir norm, I betydningen blir gjeldende, rettledende praksis, som den enkelte forventes å føye seg. Og det når den enkelte medarbeider ikke føyer seg etter dette, at vedkommende eventuelt får problemer internt I selskapet, slik vi kjenner mange eksempler på fenomenet varsling. Jeg har altså lyst til å si, før jeg går videre I denne tematikken, et par ord om varsling, whistleblowing. Det to ting jeg har lyst til å si som viser en spenning. På den ene side så lever vi I tider hvor nyliberalismen og New Public Management-reformer retorisk legger opp til at det man ønsker I moderne arbeidsliv, og ikke minst I en såkalt modernisert offentlig sektor, som vi vet har den private som modell og forbilde, det citat fra festtalene, kritiske og selvstendige medarbeidere. Det det som etterspørres, og det ment å gjelde over hele fjøla. Det ment å være nøytralt med henblikk på om det privat
næringsdrivende selskap eller om det en offentlig virksomhet. Alle steder I dette moderniserte arbeidslivet så etterspørres selvstendige, kritiske og vi kan si autonome medarbeidere. Det vil da være medarbeidere som har integritet til å si fra når de oppdager at det praksiser I eget selskap og egen arbeidsplass som enten direkte I strid med lover og regler eller som de av andre grunner oppfatter som etisk tvilsomme. Da påviler det som en dyd den enkelte medarbeider et ansvar om å bringe disse opplysningene til toppen av selskapet med henblikk på at det som tvilsom praksis kan bli endret. Det som spenningen som utgår fra denne retorikken, det jo rett og slett virkeligheten. De som måtte ta denne retorikken om den autonome medarbeider på ordet og sette den ut I livet I form av å varsle, de blir oftere straffet enn belønnet. I de fleste tilfellene så settes det I gang en rekke utfrysningsmekanismer for å ufarliggjøre og uskadeliggjøre varsleren, slik at det hele omformes til at det et saklig anliggende og problem for organisasjonen eller selskapet, til at det en medarbeider som har personlige problemer, og som kanskje også for eget beste bør omplasseres, og kanskje sågar ses om etter noe helt annet å gjøre. Det som skjer I de verste tilfellene jo at det blir også umulig, etter at man blitt neutralisert, eller omplassert, eller sagt opp, å finne jobb et annet sted, fordi man varslet blitt svartelistet. Jeg har særlig mye empiri fra dette fra dagens USA, dessverre. Så jeg hadde bare lyst til å slå an denne strengen til å begynne med at dette med at vi ønsker og vi kan tro at arbeidslivet legger opp til at de som arbeider der skal hjelpes til å fungere på sitt beste, som vi ville si fra dydsetikken, at de sosiale arenaene her under arbeidslivet skal gi individet en sjanse til å blomstre moralsk sett, utvikle karakterdyder mot integritet, etterrettelighet, rettferdighetssans og hele denne dydskatalogen, de tar på mange måter feil. Det vel så korrekt å si at det mange utviklingstrekk I moderne arbeidsliv og organisasjonsliv som peker I en helt motsatt retning. Og for å vise det endepunktet som da Enron igjen et eksempel på, så vil jeg snakke om pervertering. Pervertering eller perversjon jo et sterkt begrep, og det ikke vanlig å bruke det om arbeidsliv eller om organisasjoner. Jeg mener likevel at det riktig å gjøre det I et kritisk perspektiv. Det mulig at noen av dere kjenner enten filmen eller boken som kom begge deler I 2004 av Joel Bacon, som heter The Corporation. I denne boken så har Bacon sett på de faktiske kjennetegnene ved den faktiske atferden til moderne selskaper, fortrinnsvis I privat sektor. Han har da laget en liste på en 6-7 punkter over hva som kjennetegner disse selskapene, I betydningen det som kjennetegner nettopp de selskapene som gjør det best, som lykkes best på de premissene som gjelder innenfor sektoren med de gjeldende konkurranseforhold, og så videre. Blant disse punktene så kan vi nevne evnen og viljen til å sette hensyn til andre eller
omverdenen til side. Evnen til å prioritere kortsiktig med henblikk på hva som tjener egeninteressen I betydningen av interessen til ledelse, aksjonærer, eiere. Vi kan også nevne fraværet av empati. Fraværet av omtanke for det som de endelige konsekvensene av de handlingene man isolert sett bedriver innenfor selskapet. Dette også tenkt I et lengre tidsperspektiv enn det som vanlig. Det vanlige tidshorisonten for slike selskaper vil være maks 5 år, ifølge Bacon. Man kan ikke legge til grunn at de har noe 50-årsperspektiv, enn si 20- eller 30-årsperspektiv. Hvis det en viss strid mellom hva som man vil si tjener bunnlinjen neste kvartal, og hva som kanskje vil være tjenlig på lang sikt, såkalt lang sikt, som da kanskje et par år frem, så vil de fleste da her naturlig prioritere det som mest fordelaktig for bunnlinjen neste kvartal. Det ikke nødvendig I og for seg å ramse opp flere kjennetegn. Det som den provoserende tesen til Bacon ut fra disse konstateringene, det at hvis vi legger disse kjennetegnene så å si ved siden av en diagnose fra psykiatrien over individuelle psykopatologier, så vil vi få en match, vi vil få et samsvar punkt for punkt mellom disse normene I et slikt selskap på den ene side, og hva som kjennetegner psykopaten på den andre side. Det det som den provoserende tesen. Og det bringer meg til begrepet om perversjon. Jeg skal komme til noe mer positivt etter hvert, tro det eller ei. Men jeg har lyst til å begynne I denne enden, fordi at den skremmende virkeligheten Perversjon, I den meningen jeg skal bruke det, det kan vi si handler om at individet, for eksempel en medarbeider, en ansatt, som ansatt rent faktisk oppfordres til en type oppførsel som på bekostning av det felles gode, og som systematisk til fremme av en snever egeninteresse. Ikke nødvendigvis på strikt individuelle vegne, men på vegne av eget selskap, egen organisasjon. Så det en type hensynsløshet overfor andre, ja, sågar en type ignoranse overfor andres eksistens, enn si deres rettigheter. Og det snakk om å rendyrke rent instrumentelle relasjoner. Det som da skjer, det at dette kommer inn I en logikk hvor det blir smittsomt og selvforsterkende. Perversjon avler perversjon. Og det krever mer og mer å stå opp mot dette og heller gå inn for noe annet. Det viktig å se at når man ansatt for eksempel I et slikt selskap, så kan selskapet, særlig da gjennom ledelsen, de kan legge til rette for at man utfolder noen av sine beste evner, de som vil passe med dydskatalogen innenfor dannelsesbegrepet, eller kan tvert imot legge til rette for at man utfolder det vi på individnivå, moralsk vurdert, ville si personens dårlige eller sågar dårligste egenskaper. Begge typer føringer I utgangspunktet mulige, og det ingen grunn til å ta for gitt at det vil være en naturlig forrang for at individet skal
komme til å utfolde, komme til å få en anledning til å blomstre sine moralsk sett beste sider. For derigjennom å være den faktisk ønskede ansatte, hva orienteringen, hva atferden angår. Vi kan si at når det som perversjoner, for eksempel også det å gledes ved egen kortsiktig vinning, eller å gjøre grådighet skamløst og erklært til dyd eller norm, når dette får bre om seg, og da nettopp ikke avviksoppførselen fra et individ, men danner mønstre for hvordan vi ansatt her oppfører oss på vegne av bedriften, og så selvfølgelig også håper på individuell vinning I kraft av at ens bedrift gjør det bra, så kan vi snakke om at det en individuell pervertering som fremmes på systemnivå. Og det kan også da være snakk om å gi en anledning for en ustraffet utfoldelse av egenskaper som individet ellers, for eksempel I privatsfæren, I familielivet og for venner og så videre, ville bli entydig fordømt for. La meg da skifte innfallsvinkel til å si noe litt mindre negativt, kritisk ladet, men allikevel kritisk om vilkårene for dannelse I arbeidslivet I dag. Jeg vil gjøre dette på den måten nå at jeg knytter det til vilkårene for faglighet. Med faglighet så mener jeg hvordan en arbeidsplass eller en gitt profesjon gir den enkelte utøver. Det kan være en ingeniør, det kan være en lærer, det kan være en sykepleier. Det behøver ikke være innenfor det offentlige, det kan også være innenfor det private, slik som ingeniører kan arbeide I det private. Det ikke det det kommer an på. Hvordan vedkommende arbeidsplass, profesjon, gir den enkelte utøver en anledning til å nettopp utøve sin særlige kompetanse på en måte som vil fremstå for ens kolleger, for de med samme type kompetanse, som må være I samsvar med overleverte standards of excellence. For eksempel overleverte standards of excellence for hva det å være en dyktig lege eller sykepleier vil si, hva å være en dyktig ingeniør eller en dyktig lærer vil si. Nå kunne vi tenke oss at det først og fremst etter en slik profesjonsspesifikk, profesjonsintern målestokk, at den enkelte utøvers prestasjon skal måles. At det først og fremst, og det ligger I saken, må være etter en sånn profesjonsspesifikk målestokk. Det vil si at de som først og fremst kan uttale seg om hvorvidt en person en god lege eller sykepleier eller ingeniør eller lærer, det andre leger, sykepleiere, ingeniører og lærere. De har et fortrinn fremfor alle andre når det gjelder å kjenne de gjeldende standardene, også for hva som godt skjønn. Hva som god utøvelse av skjønn I faglig krevende situasjoner. Dette en type erfaringskunnskap som ikke så mye individuell som den kollektiv. Og det det jeg mener med å legge vekt på at standards of excellence de overleveres historisk fra den ene generasjonen utøvere til den neste, hvor de som har stått lengst I faget naturlig tjener som forbilder for de som noviser og nå kommer inn og grønne. Så kan man selvfølgelig komplisere dette I tider med sterke teknologiske nyvendinger og så videre,
og si at det ikke udelt en fordel lenger å ha stått 30 år I faget, hvis det slik at 22-åringene de som kjenner den nye teknologien på området. Det kompliserer dette, men det endrer for så vidt ikke selve denne strukturen, at det ligger I å ha mye erfaring og har blitt målt for sin egen del av mer erfarne utøvere og forsøke å nærme seg en slik standards of excellence. Jeg skal komme inn mot en avslutning her. Hvis jeg skal snakke cirka til 11.40, det riktig? Ja, da jeg 6 minutter igjen. Som dere kanskje har sett, så har klassekampen hatt en serie de siste ukene om faglighetens vilkår, vi kunne si faglighet under press. Og jeg synes det veldig bra at de har belyst dette fra ulike profesjoner, og det veldig mange felles erfaringer som gjør seg eldende, også da felles frustrasjoner med henblikk på de siste års utvikling. Jeg skal ikke si noe veldig spesifikt her om New Public Management. Bare det at vi ser gjennom disse reformene, som etter hvert har pågått lenge, og som har satt seg som empiri, også I Norge, selv om det startet I Europa, først og fremst I England, under Blair, at mange profesjonsutøvere opplever at de er i en skvis. De presset fra to ulike hold, og dette presset det oppfattes ikke at det kan ha en lykkelig eller enkel løsning. Det rett og slett gjensidig utelukkende eller motsigende former for press som de utsettes for. Hvis vi skal prøve å bringe dette på en formel som da kan gjelde for mange slike profesjoner I dag, så det da på den ene side det som har å gjøre med det jeg kaller standards of excellence, som også I hvert fall ideelt sett, og det behøver ikke være ideelt I betydningen utopisk eller helt urealistisk, ideelt sett, også da at arbeidet kan være en arena for en individuell dannelsesreise. Men da knyttet til at man stadig opparbeider seg mer erfaring, et bedre faglig skjønn, basert på alle de enkeltsituasjonene man har måttet utøve skjønn I allerede, så kan man, basert på den erfaringen, raskt se på en måte hvor skoen trykker, hva som utfordringen akkurat her, og så å si legge alt annet til side. Det bare mulig når man har vært gjennom mange ulike situasjoner og utøvet dette skjønnet, og også har fått sin vurdering og sin handlemåte I det enkelte tilfelle, vurdert av kolleger som man har faglig respekt for, at kan utøve et godt skjønn og for hvordan man selv har handlet. Så det også en stolthet, det en identitet, det et selvbilde, alt dette med positive fortegn, knyttet til at nå jeg, etter så mange år I dette faget, en god, en anerkjent utøver av profesjonen, og det jeg stolt over, og jeg meg også veldig bevisst at det jeg gjør I denne jobben, det viktig samfunnsmessig. Det viktig for de som jeg arbeider overfor. Jeg nøler nå med å kalle de brukere, eller klienter, eller konsumenter. Vi har mistet helt differensieringen der. Så det kan være elever, det kan være pasienter, og forskjellig, nettopp profesjonsavhengig. At man har en bevissthet, at man har en stolthet på vegne av at jeg en god utøver av en samfunnsoppgave, som også samfunnet for øvrig anerkjenner som viktig, og dermed ønsker nettopp gode, kyndige utøvere. Det som skvisen, det jo at det nettopp ikke en selvfølge at det disse normene knyttet til standards of excellence som skal ha fortrinn, som skal ha en selvskreven forrang
med henblikk på hvordan man skal bestrebe seg på å gjøre jobben. Det som har seilt opp mer og mer de siste årene, blant annet som en følge av New Public Management-reformene, det at det en bedriftsøkonomisk modell med rent kvantitative målestokker som gjøres gjeldende på områder og innenfor profesjoner hvor denne kvantitative målestokken og tankegangen overhovedet ikke hører hjemme. Det ikke noe substansielt samsvar mellom hva man holder på med, for eksempel læring eller pleie på den ene side, og standardene hvoretter denne ytelsen og det som gjøres måles på den andre side. I den grad disse standardene mer og mer handler om produksjon, handler om budsjettmål, handler om overskudd og underskudd. Og i det hele tatt så tror jeg man kan si litt sånn i fugleperspektiv med hensyn til denne samfunnsutviklingen at den store modernitetssosiologen Max Weber han formulerte da frem til rundt 1920 at moderniteten den handler om stadig økende, stadig mer finmasket differensiering. Han snakket om differensiering i ulike kulturelle verdisfærer, i ulike rasjonalitetstyper og så videre. Det jeg synes vil være en riktigere diagnose på vegne av de siste års utvikling, det at vi i ferd med å foreta i vår type samfunn en avdifferensiering, en de-differensiering. Det vil si at det en og samme mal, en og samme målestokk, som i stadig større grad gjøres gjeldende overfor alle sektorer og for alle yrker. Og på den måten så taper vi en veldig stor rikdom, også når det gjelder verdsetting av det som ulikt i ulike profesjoner og ved ulike arbeidsoppgaver. Og som det har vært tydelig gjennom dette innlegget, så betyr denne utviklingen også et stort tap av arbeidslivet som en egnet arena for en god utvikling av individet, av den enkelte medarbeider, både rent faglig og menneskelig og moralsk. Stadig flere opplever at i den grad de vil holde fast ved sine faglige idealer, det de kan gå god for faglig sett, så kommer de i konflikt med det som de nye forordningene fra oven. Gjerne også fra en ledelse som selv ikke har noe som helst fotfeste i eller lojalitet overfor de faglige standarder. Og jeg tenker at dette må løftes opp som en helt systemisk og systematisk konflikt i samfunnet i dag. Og det veldig viktig å også hevde denne stoltheten på vegne av det faglige og integriteten på vegne av det faglige arbeidet man vil gjøre som en type motkultur til disse reformene. Takk for meg.